Sykefraværet i kommunesektoren er for høyt, og det er store variasjoner. I noen kommuner er sykefraværet helt ned mot 3%, i andre kommuner opp mot 16%. Det betyr at i noen kommuner blir jobba svært godt med arbeidet for å få ned sykefraværet, men det betyr også at det er andre kommuner der det ikke blir gjort en så god jobb. Jeg mener at vi må kunne lære av de gode eksemplene, lære av hverandre. Hva mener du? Regjeringen ønsker innspill til arbeidet med å få ned sykefraværet i Norge. Kom med og gi dine innspill.